Som jeg har lært, som jeg har bodd mange år nå i, her i Vestfold, så det sannelig mange fine, mange gode, talentfulle, inspirerende komponister her i, i Vestfold. Men vi kommer ikke unna at vi har en nestor blant oss. Det, det har vi absolutt, Olav Berg. Så vi veldig glad for, også et såpass ungt ensemble som vi og da refererer jeg selvfølgelig ikke til gjennomsnittsalder, men til hvor lenge vi har holdt på. Så har vi da allerede vært så heldig at Olav konsulterte en bestilling fra oss, og vi fikk prøve penger fra staten for å betale Olav for å skrive for oss. Og det utførte vi på vår forrige konsert på Kulturskolen Horten, og vi synes det ligger stas å spille noe for andre gangen. Så her Olav Bergs sekstett. Thank you.
på konsert med oss før vi kjenner deg til allerede til Vestfoldsykehusen. Og da det sånn at vi har bedt komponister fra, altså med tilknytning til Vestfold, og som bor her selvfølgelig også, om å skrive en liten, altså en liten sats, så ett minutt rundt der omkring. En liten stein i en mosaikk, som da vi så setter litt sammen fra gang til gang. Vi har alltid hver gang vi framfører Sykehusen, som vi gjør på andre konserter våre, det slags signaturverk, så har vi med en ny sats. Så det alltid en framføring. Og så det som regel noen satser som kanskje går ut, noen som kommer tilbake, og så videre, og så videre. Noen som kanskje har vært med på hele forløpet. Og sånn sett så får man lagt en sånn liten mosaikk hver gang, en annerledes mosaikk på hver konsert. Som da skal kanskje ta tidsånden i Vestfold i musikk, der har vi en Vestfold-syklus. Vi har to nye satser i dag, og det Maja Viken og en annen italiener som heter Emulio. Og vi kan i hvert fall si at så langt har vi 15 satser, og i dag bruker vi noe sånt som, ja, vi pleier å bruke som 7-8 satser. Vi håper, altså vi skal alltid få flere. Og i dag har vi også med en sats, to satser som var med på den aller første konserten vi hadde. Og en av de har vi ikke spilt på lenge, så da, som sagt, denne syklusen, den vil alltid være et nytt verk, en ny mosaikk. Neste syklusen.
programmet, som man faktisk får med seg handlingen, vi satser.
til Magnar Heimdal handler om. Det altså en nordisk saga, nordisk saga, som vi heldig nok til at få skrevet for oss. Thank you.
I've certainly experienced this rapid shift in time when events have happened. So, for example, if I knock something off of the table, I then sense this slowing of time, and it somehow makes it easier to catch things. I think it's because of this. You could be having a conversation with someone and then you knock over the wine bottle with your arms. Catch it whilst in mid flow of conversation, and then later, I suppose, reflect back and realize that you're changing from the pace and the time, the flow of the conversation to this very rapid action. It's this little focus.
maybe that sounds bad, but it's not active time, so you are watching them, and then time is very slow. But when you're working, especially with something that you're really enjoying, then you go into flow, and time disappears. Hours can go by quite quickly.
Thank you.